Sivert, det har gått noen dager siden vi åpna serien mot Haugesund. Seier her. Odd neste. Hvordan blir det? Ja, det blir veldig gøy, og jeg gleder meg til å reise til Skien og forhåpentligvis ta over Skagerrak. Jeg vet ikke om det heter Skagerrak lenger, men jo. Det er en ny mulighet til å spille på hjemmebane. Dere liker jo å se fram mot neste kamp, men bare litt tilbake til mandag. Hvordan var det å ha innmarsjen her? Ut 15.000 her, og så få den starten. Nei, og nå kan jeg ikke snakke om det. Nå er det Odd. Det er Odd som ror det. Jeg orker ikke å begynne å se tilbake, for nå må jeg dessverre være kynisk og ha fokus på den kampen. For det er 3 poeng som gjelder, og jeg skal holde fokus der. Og så tror jeg resten av gjengen også er veldig klar til å gjøre en god prestasjon. Vi skal gjøre det samme som vi gjorde på hjemmebane, egentlig. Så det er ikke noe nytt i måten vi skal gjøre det på. Vi gleder oss veldig. Vi spilte jo Sorry for at jeg ikke svarer på spørsmålene dine. Det er ikke meninga. Det går helt fint. I fjor, vi spilte veldig mange kamper på Østlandet i fjor. Alle de var som å være på hjemmebane pga. supporterne. Hvordan blir det å møte den gjengen igjen? Ja, det blir gøy. Jeg har faktisk så vidt snakka med noen av dem. Og jeg hører jo det er mobilisering på gang. Og jeg tror faktisk Jeg føler meg ganske trygg på at vi kommer til å være det førende laget òg på tribunen. Så det er jo utrolig. Det er jo helt utrolig. Og engasjementet som vises der borte, det setter vi høyt. For vi har mange kamper der, og det er viktig at vi har den støtta der òg. For det er jo forska på at det hjelper å ha støttende folk på tribunen. Og det har vi definitivt. Så nei Åh, kjenner jeg glemmer. Et par dager nå til kamp. Hvordan bruker man den siste tida nå inn mot søndag? Nei, vi har jo hatt en dag mindre enn en vanlig uke, da, så vi har jo trent kanskje litt mindre enn vi vanligvis gjør. Og egentlig bare prøver å mentalt nullstille. Og fysisk så tror jeg vi skal være klar, for vi vet jo òg at vi går inn i en ganske tøff periode. Så ja, det hvile, spise, sove, trene litt. Så skal det bli bra. Lykke til.